Hallaien, ja. I dag vi kommet ned i magasinene våre. Og i dag har jeg lyst til å vise et av de fineste dokumentene vi har. Og fortelle om dette dokumentet, men også fortelle litt om han som fikk dette dokumentet. Han er Ludvig Rosenkrantz, og nei, det er ikke han som lagde Rosenkrantz-tårnet. Dette er riktig nok ikke det eldste vi har, for de eldste de går jo tilbake til 1200-tallet. Men dette er et skinnbrev som forteller en fantastisk historie som jeg har stor glede av nå for å også fortelle dere om. Anno 1661, 16. oktober. Det er et gigantisk skinnbrev. Det måler 80 ganger 95 centimeter. Bare den store bokstaven, initialen først, er 21 centimeter stort. Dette brevet det ble utformet av kong Fredrik den 3. i oktober 1661. Og her står: Vi Fredrik den 3. med Guds nåde, Danmarkes, Norges, Vendis og Goethes konung, hertig ut i Slesvig, Holsten, Stormaren og Dyttmersken, grefe ut i Oldenborg og Delmenhorst. Og det er kongen sin titel, denne offisielle titel som hører med i denne typen brev. Og brevet da, det er skrevet til oss elskelige Ludvig Rosenkrantz til Hatte Berig, hvor man tjener og forrige kommissarius Nordenfjells ute i vårt rike Norge. Historien bak dette brevet kunne jo hørt hjemme i en film. Det er bakgrunnen i den urolige tiden i slutten av 1650-årene, når det er krig mellom Danmark, Norge og Sverige. En krig som svenskene for det meste vinner. De erobrer det meste av Danmark og store deler av Norge. Blant annet Trondheim kommer på svenskenes hender. Før krigen da snur og danskene kommer på offensiven. Og klarer da blant annet å erobre tilbake Trondheim. Det hele stopper jo med at stormaktene presser Danmark, Norge og Sverige inn i en fredsavtale. En fredsavtale som for Danmark var katastrofal i og med at de mistet Skåne for godt. Under denne krigen var den danske adelsmannen Ludvig Rosenkrantz krigskommissær Nordenfjells, og det er det økonomiske oppgjøret mellom kong Fredrik den 3. og Ludvig Rosenkrantz som omtales i dette brevet. For ammunisjon og andre varer som ved Trondheims erobring. Som krigskommissær hadde Rosenkrantz tatt imot skatter, avgifter og toll fra alle fogderier i Bergenhus og Trondheim. Og foruten at han hadde samlet en del klær og hadde fått tak i ammunisjon og varer etter at svenskene overga seg i nettopp Trondheim. Til gjengjeld for disse inntektene på til sammen 82 181 riksdaler, for å være helt presis, så hadde han da lønnet offiserer og mannskaper på Bergenhus og i de trondheimske regimenter. Jeg må få lov å lese opp hva som står om dette. Han hadde betalt ryttere og dragoner og noen kompanier fotfolk fra Akershus, leiet 2 årlagsskip og en galjot, bekostet mat og klær for soldater, sjøfolk og befalingsmann, og endelig kjøpt ammunisjon, våpen og materialer. Alt sammen til en sum av 81 352 riksdaler. Og alt dette da, det står da omtalt i dette brevet. Den som har fått dette brevet er da Ludvig Rosenkrantz. Ludvig Rosenkrantz er også en artig type i det dansk-norske historien. Han var en fin familie, men relativt fattig. Så som mange andre unge adelsmenn så ble han sendt til utlandet for å studere. Kom tilbake i 1654 og fikk rangen av kaptein. I 1658 ble han altså utnevnt til krigskommissær over det nordafjelske Norge,
og deltok samme år, altså i kampen for å gjenvinne Trondheim fra svenskene. I tillegg til å lykkes i krigen, vant han også den unge og særdeles rike Karen Movats hjerte. Hun hadde arvet hele formuen sin etter faren, admiral Aksel Movat. Og siden broren Aksel, som også het Aksel, ble drept i en duell, så det hun som ender opp da med familieformuen. I 1658 så gifter den verdensvante og sjarmerende Ludvig seg da med denne adelsjomfruen. Jeg vet ikke hvor var det da, men i hvert fall så blir de gift. Han har da klart å gjøre sine hoser grønne hos denne smellrike arvingen. Noe ikke faren nødvendigvis var veldig begeistret for. Men gjennom ekteskapet får da den lutfattige Ludvig sånn hånd om formuen han har ønsket seg. Og Ludvig var jo egentlig, og det det verste av alt, dette var en av de største formuene i Norge, og Ludvig var jo kjent som en håpløs, skjødesløs type når det kom til pengene. Så svigerfaren Aksel Movat skal da ha spurt han når han ville gå inn i dette ekteskapet, hvor stor gjeld han hadde. Og Ludvig svarte jo litt sånn, hva skal du si, nølende. Han hadde 20 000 riksdaler og litt til. Den godeste svigerfaren svarte da at ja, de 20 000 de kan jeg betale for deg, men litt til får du betale selv. Vel, gjennom arven i hvert fall fra svigerfaren, admiralen over oppkjøp av jordgods, så ble Ludvig nå en av Norges rikeste menn. Og blant eiendommene som konen arvet, var også det gamle herresetet Hatteberg. Dette blir bygget om, og som man ut fra slektsnavnet døpte Rosendal. Her hører dere, er vi plutselig inne på kjente navn. I begynnelsen av 1660-årene var Ludvig mye i København, der han slo seg løs med adel. Og festene skal ha vært ganske ville. Kongen var jo også med blant annet. Og adelsmennene holdt seg da med elskerinne. Det var jo ingen hemmeligheter på den tiden. På kort tid så klarte Ludvig nå å svi unna den mesteparten av den enorme formuen som konen hadde skaffet han. Og snart var både han og Karen og dette godset hans nedtynget i gjeld. Og hjemme i Norge så satt da Karen med alle problemene knyttet til ombyggingen av dette godset. Og en stadig voksende ungeflokk. For det at hver gang den godeste Ludvig var hjemme, så ble konen gravid, og så reiste han igjen, og så satt hun igjen med alt sammen. Så hun fødte hele 9 barn. 3 døde ganske tidlig, og 3 av sønnene hennes ble faktisk drept i kriger. Til slutt så kommer jo Ludvig hjem fra København for godt, og de får ferdigbygget slottet sitt, og kommer på økonomisk fot igjen. Og Karen Movat støtter mannen og var en oppofrende hustru for Rosenkrantz frem til hun døde i 1675. Ja, Ludvig lever igjen en god del år etter at Karen død. Og i 1678 så blir han baron. Det derfor vi har baroniet Rosendal. Han gifter seg også om igjen, og den nye konen overlever han. Han dør da i 1685.